Kan regjeringspartiene Høyre og FRP bli enige med KrF og Venstre om et budsjett? I dag starter budsjettforhandlingene på Stortinget. Politisk kvarter ga de fire ungdomspartiene en halvtime til å bli enige. Har de klart det? Velkommen til Politisk kvarter. Når budsjettforhandlingene starter i Stortinget før middag, blir det spådd harde og langvarige runder mellom regjeringspartiene Høyre og FRP og samarbeidspartiene KrF og Venstre. Men med en samarbeidsavtale i botnen så er de jo også dømt til å bli enige, mener mange. Trolig ligger kompromisser der og venter. NRK inviterte ungdomspartier til å være med på en liten politisk leik i dag. Vi ba de forhandle fram et budsjett på en halvtime. Og siden 7:15 har Unge Høyre, FPU, Unge Venstre og KrFU sittet her i dette studioet og turboforhandlet. Nå er vi spente på resultatet. Kristian Tonning Riise, du er dette studioets Erna Solberg og Svein Flåtten på en gang. Aller først, er det regjeringskrise eller heller samarbeidsavtalen fortsatt? Nei, den holder fortsatt. Jeg tror jo alle som hørte på her nå da, la merke til at tonen er jo betydelig hyggeligere i forhandlingene her enn det man av og til kan få inntrykk av at den er i media. Og det viste jo at det er mulig å finne gode kompromisser når vi kommer sammen. Altså for eksempel så klarer vi å forenes i at skattetrykket skal ned, samtidig som at vi ønsker å gjøre profilen på skatteprofilen, eller gjøre skatteprofilen grønnere. Vi klarer å forenes om at det skal være et prinsipp om at det alltid skal lønne seg jobbe, at vi må tette alle de smutthullene som gjør at det ikke er tilfellet i dag, men at vi er villige til å kanskje se noe på innretningen på noen ordninger for å gjøre det på en litt annen måte. Hvis du skal nevne bare en ting nå fra denne halvtimen, hva var den tingen du opplevde som mest kinky? Nei, altså, det var vel kanskje, vi brukte vel, det var vel skatt og barnetillegget vi brukte mest tid på. Men jeg synes jo at vi i løpet av den halvtimen vi har nå i hvert fall peilet oss inn på en retning da, på hvordan det kanskje kan gjøres. Vi skal snakke om den konkrete skatteløsningen, men aller først, Tristan Dupré, du er da forhandlingsleder for FRP-ungdommen i denne prosessen. La oss ta oljepengebruken først, for FRP styrer jo Finansdepartementet. Hva ble dere enige om? Skal den opp, ned, eller skal den være på regjeringens sitt nivå? Vi ble vel enige om cirka regjeringens nivå. Nå er det jo ikke sånn at det er et mål for FRP å hele tiden øke oljepengebruken i seg selv. Vi er jo for kutt i offentlige utgifter på sikt. Men så er det sånn at vi også vil foreta investeringer med oljepengene. Så er det jo, når det er såpass mange som skal forhandle, så er det jo naturlig at det blir litt økt oljepengebruk. Og mange av forslagene gikk jo på økte utgifter, og det er vanskelig å finne inndekninger. Men dere vil egentlig vil dere kutte i oljepengebruken, dere ungdommer virker det som, 2001? Ja, for oss er det et poeng å kutte i oljepengebruken. Og vi mener det er viktig at når vi skal forhandle et budsjett, at det i hvert fall blir noe lavere oljepengebruk. Om vi får til mye, det er et annet spørsmål. Og du representerer Venstre bare for å ha sagt det. Så har vi kommet med flere forslag til innsparinger her, som kunne gjort det mulig å bruke litt mindre oljepenger, samtidig som vi også har noen skjerpelser, noe vi bruker mer penger på. Så har vi foreslått flere grønne avgifter som kan gi stor inndekning i budsjettet. Men det var mye skattediskusjon. Formueskatten er jo en forhandlingsnøtt på Stortinget. Regjeringen har siløsing, KrF ivrer ikke for skattelette, Venstre byr på en annen innretning der bunnfradraget er viktigere enn satsen. Fant dere et kompromiss her, Kristian Tonning Riise, Unge Høyre? Hvordan svarte jeg? Ja, vi ble vel enige til slutt om at vi flyttet vel noe penger fra formuesskatten over på å redusere inntektsskatten. Det var vel det også. Men skattelettene skal være på regjeringens foreslåtte nivå? Ja, altså vi, sånn som, altså i tillegg så ble det jo, altså vi ble også enige om at vi skal legge inn noen ekstra grønne avgifter, sånn at så korrigerer jo det på en måte trykket litt, men at den totale rammen for skattekutt er fast. Men vi ble vel ikke helt enige om akkurat innretningen på hvordan vi skal kutte formuesskatten. Der kommer vi vel ikke helt i mål nå i løpet av den halvtimen. Men du gikk da med på, Emil André Ørstad, leier i KrFU, regjeringens sitt nivå, samlet nivå for skatteletter?
Det er selvfølgelig en del av en helhet her. Altså, det er veldig vanskelig å sitte her og... Det var vondt, er det det du sier? Altså, det er vondt hvis det å kutte i skatt går ut over sårbare grupper. Det kommer ikke KrF til å gå med på Stortinget, og det hadde ikke jeg gått med på her i dag, og heller vi hadde lenger tid til å gå gjennom tingene. Men for KrF er ikke det et sånn fanatisk spørsmål med skatt. Det er en del av hele profilen her, og det vi ser nå er at vi får noen anbefalinger fra Scheel-utvalget om ikke så veldig lenge, og da har vi sagt at vi kan være med på å gjøre betydelige endringer i skatteprofilen. Men vi tror at det er litt feil tidspunkt å gjøre det nå, og vi tror det er feil å kutte i skatten samtidig som man gjør store grep. Men oppsummert, hvis jeg hørte dere rett, skattenivået, lettelsene skal være på det nivået regjeringen har foreslått, men litt mindre skattelette på formuesområdet, og litt mer vridd mot grønne skatter. Ja, altså under forutsetning at vi får grønne avgifter, som gjør at det blir dyrere å forurense. Og hvis det blir dyrere å forurense, så kan vi godt ligge på det nivået på skatteletter på formuesskatt og ymse, som regjeringen har foreslått, gitt at noe overføres fra formuesskatt til inntektsskatt, sånn at du får en bedre sosial profil. Og at for meg er det jo viktig at når man gir skatteletter, at det kommer alle til gode, og at det er noe alle får mulighet til. For skatt handler jo både om å gjøre økonomien mer effektiv, gjøre det bedre, lettere for næringslivet, men skatt handler også om at vanlige folk skal få sitte igjen med litt mer penger, og da kan man ikke bare kutte satsen i formuesskatten, sånn som regjeringen har gjort her. Men Ersta i KrF, hva fikk du da i disse forhandlingene som gjorde at det var greit å gå med på skatten? Nei, det var godt det, sant? Vi ble jo ikke enige til slutt her. Dere var inne på sosial profil. Vi var innom en del ting, og det er fortsatt usikkerhetsmoment. Det vi så på internasjonal profil, for eksempel, at KrF vil doble antall kvoteflyktninger, for vi ser den situasjonen som nå er i Midtøsten, og at det krever ekstraordinære tiltak i den situasjonen vi nå er i. Det tror jeg kommer til å bli et betent tema i forhandlingene på Stortinget, akkurat som det var i rommet her. Og FRP var på gli på slutten her, på asylområdet og bistand, eller var det rett oppfattet du tre? Ja, så helt til det var snakk om å ta imot så voldsomt mange flere. Absolutt alt tiltak som går på å bedre situasjonen for asylsøkere og dette her med mer informasjon og sånt, så det er absolutt noe som er villig til å hadde vært villig til å gi til KrF, da. Ellers kan jeg bare nevne, hvis vi bare har gjort sånn som Carl har sagt i alle år, Carl I. Hagen, og bare sagt et eget internasjonalt budsjett, så kunne KrF brukt så mye de ville på bistand, så kunne vi ha ordnet innlandsøkonomien. Ok, vi går videre til andre områder. Nå kom dere faktisk aldri helt til den store miljødebatten, så en halvtime var kanskje litt knapp tid, men dere var inne på skolepolitikken i starten. Hva slags løsninger lå i lufta der, Christian Tonning Riise? Vi rakk vel egentlig ikke å komme så veldig mye inn på de forslagene der. Jeg tror det er litt gradsuenighet, men jeg tror det er en ganske bred enighet her om at det er et godt skole- og utdanningsbudsjett totalt sett. Og så registrerte jeg at KrFU også hadde noen forslag på, eller var i ferd med å komme noen forslag på områder de ønsket å øke der, og det er ikke det som sitter lengst inne for oss å bli med på å satse enda mer på skole, utdanning og forskning, men vi rakk vel ikke å diskutere de konkrete løsningene egentlig. KrFU. Nei, selvfølgelig, og det er jo et utgangspunkt i godt utdanningsbudsjett. Så ser vi at prosenten som blir brukt på utdanning er litt lavere enn den skulle vært, og det har Erna sagt at hun er villig til å gjøre noe med, og blant annet det å satse på tidlig innsats i barneskolen, det vil være et veldig viktig prioritert område for KrF. Samtidig så borteboerstipendet er en annen sånn liten sak som ligger der og skurrer, og vi kommer selvfølgelig til å kjempe for at det skal være som det allerede. Men utdanning tegner seg som et område, Hustveit i Venstre, som det var mulig å bli enige om. Ja, jeg tror vi skulle greide å komme til enighet i utdanning, og for vår del også kunne man godt brukt satsa enda mer på skole og utdanning. En ting jeg savner litt i budsjettet er en satsning på studentøkonomi. Man gjør noe på studentbolig, skulle gjerne gjort litt mer, men så savner jeg også en satsning på studentøkonomi, men det rakk vi ikke å diskutere så mye. Så jeg tviler på at vi blir enige om det her over bordet nå. Det siste viktige temaet, miljø, som dere aldri kom helt i gang med, det var toucha når det var snakk om bilavgifter, drivstoffavgifter. Hva slags løsninger så du der, Dupré, i FRP? Nei, jeg hadde vært villig til å gå langt på det. Det var en av de tingene som vi, FRP og Høyre, var veldig forberedt på å gi mye til de andre partiene helt fra starten av. Hvorfor det?
Nei, fordi vi, det har vært signalisert fra KrF og Venstre i lang tid nå at de ønsker mer av det. Da synes jeg det er naturlig at vi hadde gått med på noe som har blitt en sånn fanesak da. Men det går jo an å også gi klimaskattekutt. Venstre hadde noe sånn hybridbilopplegg i sitt statsbudsjett som også går an, så det går an å bruke gulrot også, så jeg tror vi kunne komme til gode enheter der. Altså. Og så tror jeg Venstre sa dette med redusert avgifter for campingvogn og omregistrering. Det er greit hvis en gjør noe med drivstoffavgiftene. Ja, det er liksom, jeg skjønner jo at FRP må ha noe, og de kan gjerne beholde noen av de litt sånn harri kutta sine på campingvogner og ymse og omregistrering. Men det som er uakseptabelt for oss er at du skal få en lavere drivstoffavgift, for det gjør at det blir billigere å forurense, og det blir et feil, steg i feil retning. Og her har vi nesten en enighet, Riise i Unge Høyre. Ja, så her tror jeg det er fullt mulig å finne en god enighet, og her har du jo, altså på den ene siden så ønsker regjeringen å komme med noen lettelser som gjør det enklere for folk flest. Nå har kanskje ikke Venstre har alltid vært like opptatt av folk flest, men de setter, mer, folk først, det... men, de setter Venstre folk først, så da vil de ha noen grønne avgifter i andre enden, og der, på en måte, der går det fint an å komme til en enighet, så jeg synes ikke det egentlig var et av de vanskeligste områdene. Dere kom et stykke på vei. Takk til Emil André Erstad, Tord Hustveit, Kristian Tonning Riise og Tristan Dupré, som var med på Politisk Kvarter sitt budsjettforhandlingsstunt.